Hei alle sammen! I dag er det 18.12.2006. Jeg sitter i Oslo, i Onkel T-ball sin crib. Hadde bursdag i går, så det ble litt seint. Og T-ball feirer det med et par drinker og morsom film og utrolig mye godteri. Så det var veldig koselig, men som sagt litt sent. I dag i Oslo så skal vi ikke på møte før i titida. Derfor fikk jeg da tro litt lenge. Det var deilig. T-ball påstod at jeg hadde snorka i natt, men jeg tror aldri jeg snorka før. Eller i så fall må jeg ha vært veldig, veldig, veldig trøtt. For jeg tror ikke jeg er en snorker sånn egentlig. Det tror jeg min samboer hadde fortalt meg det for lenge siden. Men vi får vel tro han da, siden han sier det. I dag, eller i går, la jeg ut min helt nye nettside, oppdatert til tusen. Ikke helt perfeksjonert enda, men veldig nærme. Så stikk innom tornsuits.no, tornsuits.no. Sjekk siden ut, og det er veldig gøy hvis du har lagt inn en kommentar. Gjerne på alle nyheterne, alle messene. For de som ikke har vært innom siden før, så bruker jeg den siden til å fortelle hvor jeg er mellom disse podcastene. Så det ligger MMS'er her fra, ja, nå ligger det bare fra i går, fordi at jeg har ikke fått overført den gamle informasjonen her nå, så det ligger bare fra i går. Men jeg har overført den gamle, gamle artikler og så videre, som jeg skrev opp igjennom, blant annet om min fotballgalskap, min syn på jul, og så litt sånne små ting. Så det er nytt, og det vil jeg skal sjekke ut. Ellers vil jeg hilse til Esangelo. Jeg likte den forrige videoen min veldig bra. Jeg synes det var koselig å se at det har fått snø, og helt enig med at det er veldig spesielt og gøy med communities, video-communities, der flere og flere bloggere begynner å komme, videobloggere. Jeg vet ikke om, ja, se også Esangelo på iTunes. Jeg er opptatt av å få en podcast ut i verden, så det kan du. Og for dere andre også som kanskje ser meg på Norway Live eller på iTunes, nei, Norway Live eller YouTube, så finnes jeg på iTunes, og det har vært veldig gøy hvis jeg hadde subscriber til meg via der også, for der er det sånne lister, offisielle norske lister, over mest aktive podcaster, eller mest downloadet podcaster. Jeg har vært så høyt oppe som på fjerde plass et par ganger. Jo flere som subscriber, jo høyere jeg kommer opp, og jo flere folk når jeg ut til. Så det har vært veldig gøy hvis du kunne gjort. Du kan også få det den der, altså at du får det i full skjerm. Du kan se det når du ikke er på rett. Og du kan se det på iPod-en din og på PSP-en din, så det, ja, kan du liksom se det. Du må ikke sitte foran en maskin med internett for å se det, og det er en fordel. I går møtte vi, jeg har snart hadde bursdag i går, så min dag i går var, hadde min sønn, Mini, hele forrige uke, leverte han i går. Spiste god middag med min kjære. Hun lagde deilig pepperbiff, bearnaisesaus og poteter. Og så ble jeg hentet Gaute i femtida. Vi kjørte til Oslo, var fremme 9:30. Møtte en artist som het Edward John. En sånn han sa noen internasjonal artist da. Så Edward John. Du, nå er jeg midt i en podcast. Er du utenfor? Er du utenfor? Jeg kommer, jeg skal bare avslutte her. Hei. Det var Gaute. Ja, i går, Edward John møtte, og så møtte vi Alexander Vivian. Og iPublish har bestemt seg for å lage podcast med Vivian også. Så i dag skal vi møte begge to. Lære de opp i hvordan de bruker nettsidene sine litt mer. Vi har lagt alexanderblog.com og vivianblog.com til dem. Lære de hvordan vi skal ha kommentarer og så videre. Og så skal vi spille inn et par podcaster med Alexander og et par podcaster med Vivian. Så skal vi møte Tylden Plateselskap.
Og så forhåpentligvis appen. Vi skal holde prøve å ringe dem og se om vi kan få til et møte. Spennende ting skjer der også, som dere sikkert vet. Jeg ble så, det må jeg nesten si, jeg ble så utrolig skuffet i dag morges. Fordi på fredag så gikk en stor internasjonal dingsboms gadget-side ut og sa at iPhone kommer på mandag. iPhone er Apples svar på mobiltelefonen, som er blitt spådd nå i 4 år som kommer. Og media har døpt den til iPhone. Og Gizmodo gikk da ut og sa at iPhone kom på mandag. Og det gjorde han, han kom i dag, men det hadde ikke noe med Apple i det hele tatt. Det hadde med et eller annet annet dritselskap som hadde lagt en IP-telefon som heter iPhone. Som hadde fått trademark på det, sånn at iPhone kom ikke da. Men når den kommer, så er jeg veldig, veldig klar for å kjøpe. Jeg tror det var det, for det nå venter Gaute på meg utenfor. Først skal jeg få oss noe frokost, for jeg er mega sulten. Og Theobald lagde ikke noe frokost til meg i dag. Han pleier nødvendigvis, eller vanligvis, å lage egg og bacon. Så nå tror jeg bare avslutter. Jeg tror det var alt jeg ville si. Som sagt, Tornhut.no er det viktigste å sjekke ut, og det har vært veldig gøy om alle, også du, tar deg 2 minutter og bare legger inn en liten kommentar. Hei Thomas, skråstek Tornhut, for nå har jeg lagt ut mitt ordentlige navn, for jeg skal bruke det i jobbsending. Hei, og en liten hilsen, eller så stygg sier de var, så fin sier de var. Liker podcastene dine, liker ikke podcastene dine. Så lenge du legger fra deg navnet og hilsen, setter jeg veldig pris på det. Så får dere ha en velsignet jul, og så snakkes vi veldig plutselig. Ha det fint.